Men vi har ikke så god tid på å få bonserne nå. Skal vi få det snart? Kom an. Ja, her starter vi på en wild. Vi får de to andre, så kan vi lage det. På et spin, liksom. I mean, it's queens. Tusen opp for queens! What? På siste? Nei, nei, gull! Det gønn? Hallo? Oh! Okay! Don't that feel real okay, funky, dude. Y'all? Okay, dude.